Først vil jeg si tusen takk til alle som har logget på for å få med seg dette veldig spennende webinaret i regi av Rethink Economics Norge og Rethink Economics NMBU. Mitt navn er Bendik Gudmann. Jeg er koordinator i lokallaget på NMBU. Så ja, vi har egentlig startet denne serien med webinarer fordi altså, vi kan jo ikke ha noen møtevirksomhet nå under denne pandemien, så det er ledet til denne ideen her. For det er jo, hva skal man si, man har jo ordtaket aldri kast bort en god krise for ulike ting, og særlig når det gjelder forandring. Og det er vel kanskje ekstra aktuelt med det vi skal prate om i dag, fordi nå er det jo sånn at økonomien står stille i svært mange land. USA for 2 uker siden satte til verks en stimulipakke på $2 trillioner, som er en helt sinnssyk mengde penger. Og EU vil antageligvis gjøre det samme sånn etter hvert når det blir enig. Og det åpner egentlig for spørsmålet, hvor kommer alle disse pengene fra? Er det liksom sånn at penger må tas fra et sted for å kunne utstedes i økonomien? Man ser egentlig denne uenigheten styre en del av diskusjonen som føres allerede i dag, spesielt i EU, hvor EUs finansministre hadde et møte på tirsdag hvor de ikke klarte å bli enige om hvilke mekanismer de skal bruke for redningspakker for Europa, fordi de er redde for dette spørsmålet om hvor skal pengene komme fra. Etter mitt syn, om de gjør akkurat det samme som de gjorde forrige gang og bruker the European Stability Mechanism, så vil de begå samme feilene som de har gjort allerede før, og unions eksistensgrunnlag vil kanskje være truet. Uansett, oppi alt dette her så har noe som heter Modern Monetary Theory blitt et slags buzzword. For er det sånn at det etablerte økonomiske faget har forstått helt hvordan prosessen fungerer, og hvor mye penger som kan utstedes, og hva er det egentlig som er begrensende til land som har sin egen sentralbank? Og det er det vi har fått Thorvald Grung til å prate for oss om i dag. Thorvald Grung Moe har tidligere jobbet som spesialrådgiver i Norges Bank og for Finansdepartementet, og på oppdrag for IMF og Verdensbanken, og er nå Research Associate ved Levy Economics Institute ved Bard College i USA. Hvor han også oppholdte seg i 2011 og 2012 som forsker. For dere som kjenner navnet Hyman Minsky, så er dette samme institusjonen som han holdt til på. Og det er vel der du egentlig har plukket opp denne interessen for modern monetary theory, hvis jeg ikke tar helt feil, Thorvald. Helt riktig. Så uten å si noe mer, nå synes jeg har sagt nok, nå skal jeg gi ordet over til deg. Ja. Ja, så er jeg spent å høre på hva du har å si. Ja, tusen takk. Takk for invitasjonen og takk for hyggelig initiativ. Jeg vil jo si det ble noe mer et påskekåseri enn et foredrag, dette her, men jeg har laget noen slides jeg tenkte vi skulle få opp. Og så skal jeg se om den teknikken funker, og så skal vi da gå rett på, skal vi se, der kom den. Er den oppe og går nå? Ja. Ok, men da tror jeg dere ser meg oppe i hjørnet et eller annet sted, så da bare begynner jeg å prate litt omkring dette. Jeg tenkte vi skulle gå ganske så rett på, og altså for NMT er noe så mangt, og den ble jo kritisert søndag sammen av de store kanonene Summers, Woodruff og Powell i Fed. Men jeg tenkte da jeg skulle forsøke meg bare på en kort innledning her med en oppsummering av hva vi kan liksom røftlig starte med å tenke på som MMT eller Modern Money Theory.
Det jeg har skrevet her for det første, så altså, jeg hørte jo litt inne på denne forelesningen forrige gang om hva som penger, og det var jo et godt startpunkt. Og han var jo inne på dette med at penger ikke et byttemiddel eller skjell eller noe sånt, men MMT mener at penger en stats, altså har en statsteori om penger. Og det er utgangspunktet. Og så vil jeg si at MMT omfatter heller ikke penger og finans bare som et slør. Altså det går jo litt mer inn på teorien, og vi er jo alle kjent med liksom homogenitetsprinsippene i enkle makro- eller mikromodeller. Og alt dette som fører til at altså money as a veil er fremtredende, og at vi stort sett regner på realmodeller hvor penger blir irrelevant, eller som, ja, som flere har påpekt. Dessuten så er det viktig å si at MMT bygger på hvordan penger og finans faktisk fungerer. Altså det er jo kanskje noe, et sentralt poeng med MMT, at de sier at det er kanskje ikke så mye en teori som en virkelighetsbeskrivelse. Altså de påstår å ikke egentlig komme med noe som du kan være uenig i, for it's just the way it is. Altså det er hvordan økonomien, og særlig altså penger og finansbalansene fungerer. Og så er det dette med MMT som benytter sektorbalanser for å forstå økonomien. Alle har fått med seg dette med at hvis privat sektor sparer, så må det offentlige inn og fylle på. Og det er sentralt for MMT og folk som tidligere da, sant, har gått under betegnelsen post-Keynesianer. Jeg skal komme litt tilbake på det. Og så er det ofte dette med at MMT snur opp ned på ting, for eksempel at offentlig underskudd er bra. Altså som en sa når jeg gikk forbi denne klokken borte i New York som viser the public debt, så sier han det er kjempebra jo større den er, sant? Fordi at offentlig gjeld er privat sparing. Og så er det at MMT vil ha en mer aktiv finanspolitikk, og dette knytter seg an til da, dette begrepet functional finance som Abba Lerner sto for, men jeg skal også komme litt tilbake på. Og så er det viktig å si at det er i hvert fall, altså ofte blir MMT assosiert med pengetrykking, men det er ingen nødvendighet i det. Altså som Bill Mitchell og en del andre sier, så er det en mulighet, men det er ikke en nødvendig sammenheng med MMT. Og helt til slutt så er det at MMT blir ofte anklaget for å føre til hyperinflasjon à la Weimar-republikken og Zimbabwe osv. Det er heller ingen nødvendighet, og de vektlegger jo veldig tydelig dette med ressursskranken i økonomien. Jeg bare la på her en Twitter, den er ikke så lett å lese, men det er fra en MMT'er som heter Erik Thymoin. Han har skrevet en god del forskjellige papers, og denne så jeg tilfeldigvis forleden dag, 6. april. Men det han skriver her, det er just a quick reminder of hva MMT står for når det gjelder akademiske siden. Og jeg har bare skrevet opp på siden her i litt større bokstaver. Altså, jeg skal ikke gå veldig mye inn på dette, fordi vi kunne hatt en hel egen forelesning om hva MMT står for på den teoretiske siden. Altså, jeg vil jo si at de fleste av oss er jo kjent med kritikken av makromodeller og DSGM og sånne ting, og det at de ikke har penger og banker, det begynner jo å endre litt på seg. Men det han sier er at spesifikt så forkaster MMT, Loanable Funds Theory, altså dette med at sparing og investering bestemmer renten, Quantity Theory of Money selvsagt, Money Multiplier er i ferd med å gå i glemmeboken nå, Say's Law, også fremtredende i en del enkle makromodeller i dag. Methodological individualism as a representative agent, a rigid money wages as cause of unemployment. Altså mange modeller er jo fremdeles rigide. Du må jo ha rigide lønninger for å få arbeidsløshet. Mens MMT da på den andre siden aksepterer Keynes liquidity preference theory, endogenous money theory, som man var inne på siste forelesning, ikke minst effektiv etterspørsel, og Minsky's financial instability hypothesis. Dette er bare noen da, av disse tingene. Men det er viktig å nevne, for det er noe med hva er MMT og hva er det ikke.
Jeg bare klippet og limte litt fra en tidligere forelesning. Dette er fra faktisk Economist i mars i fjor, lenge før krisen vi er oppe i nå. Hvor de da hadde en artikkel om MMT, om det er nyttig or essential. Og det interessante var at sant, lenge før den nåværende krisen som vi er midt oppi, så var det jo flere som begynte å ikke omfavne MMT, men som i hvert fall tok det mer seriøst enn tidligere. Jamfør at Fed Powell ble spurt om det i kongressen. Og ikke minst at min gode kollega Randall Ray fra Levy ble innkalt som vitne i kongressen sammen med, jeg tror det var Blanchard og en del andre, fire stykker var de, hvor de diskuterte dette med budsjettbalanse og sånn. Men det var bare et eksempel på at sant, det har begynt å bevege seg. Og så har jeg da tatt med denne her fra en leder i Economist for to uker siden, et par uker siden nå, hvor de og også mange andre begynner å snakke om behovet for en mer aggressiv pengepolitikk. Altså lenge før krisen var det jo erkjent at QE var liksom løpt litt løpet og gått linen, men Economist sier jo her to ting. At det ene er at sant, sentralbanker kan og bør gå inn med mer aktiv, altså i hvert fall kjøpe obligasjoner direkte fra staten. Og du nevnte Europa, det er jo trist å være vitne til nå, men de er jo tydelige på at sant, der må man også gjøre noe tilsvarende. Og som du vel sendte rundt, så var det jo, så forsøkte Jørgen Randa som er oss på en diskusjon i Klassekampen, hvor vi tok opp dette med hva man bør gjøre i Norge. Jeg kommer tilbake til det, men det var jo interessant, synes vi da, at Næringslivsavisen Dagens Næringsliv kom da etter Klassekampen med en diskusjon om det samme tema, hvor Erik Skrud da tok opp det samme spørsmålet. Og sier da i prinsippet kan en sentralbank bruke uendelig mye penger, og vårt poeng var jo å få frem at altså, det er jo ikke noe spesifikt MMT ved det, men det er jo de som har forsøkt å få folk til å forstå dette ganske lenge. Anyway, det var litt sånn innledning her. Altså dette er litt om det jeg har tenkt å si. Vi har jo ikke så mye tid, så det blir ganske fort, og det er derfor jeg sier det blir litt sånn kosseri. Jeg skal si litt først om noen av de sentrale personene innenfor MMT. Så skal jeg dra litt pengehistorie, så skal jeg si litt om linken mellom post-keynesianerne og MMT, og litt mer om hva er MMT. Og så avslutter vi liksom med litt mer praktiske ting om penge- og finanspolitikk, og litt om dette med oljefond og diskusjon i Norge. Jeg har bare satt opp dette med People's QE. Altså noen har kanskje altså, tidligere fulgt med på dette her med helikopterpenger og at man burde gi pengene til andre enn bare bankene. Og der er det en god bok av Francis Coppola, hvis noen vet ikke om dere ser den. Ser du den, Benedikt? Kan du se den? Nei, nå er du muted her, jeg vet ikke. Ja, ja, ok. Men anyway, jeg har mytet meg selv av gode. jeg har satt noe på litteraturlisten anyway. Det er en god bok, den er veldig enkel å lese. Ja. Og hun er ganske flink til å forklare dette her, så det er faktisk en god påskelektyre. Ok, sånn pro forma, altså hvis noen tar spørsmål underveis, så er det vel mulig å slenge seg på, sånn at det er noe bare å bryte inn, men selv, altså hvis det ikke er noen, så tar vi det til slutt. Sant? Ja, jeg tenkte at vi tar spørsmål til slutt. Ja, det er greit. Folk kan skrive spørsmål i chatten. Ja, det er fint. Ja, for det blir litt uoversiktlig hvis vi har 20 mennesker som prøver å bryte. Ikke sant. Ja, det er bra. Ok, da skal jeg si litt om noen av disse personene som er avbildet her. Jeg har kanskje sett noen av dem før, og som du var inne på, altså jeg var så heldig å få jobbe på Levy Economic Institute i 2011 og 12. Og møtte da flere av disse, alle bortsett Warren Mosler som er oppe til venstre. Det ligger jo, altså han har en hjemmeside som jeg har skrevet opp her nede, som er
man godt kan ta og kikke på. Han har også utgitt en 2-3 bøker for de som er spesielt interessert, ganske lett leste. En fascinerende historie. Fyren er jo da altså gründer og hedgefondforvalter og lærte seg egentlig altså the mechanics of monetary theory på Wall Street på 70-80-tallet. Og han tok dette med seg videre og kontaktet da en del andre akademikere, altså rett ved siden av det Randall Ray, han var ved University of Denver. Bill Mitchell er da i Australia, rett under. Stephanie Kelton til venstre har jo også vært rådgiver for Bernie Sanders. Og Pavlina Chernova øverst er da fremtredende advocate for job guarantee. Men alle disse har vært relativt fremtredende i å promotere MMT. Og det er vel riktig å si at det har vært en nisjebevegelse i ganske mange år, men at det etter hvert har fått en økt standing og er i hvert fall blitt mye mer tilstedeværende i pressen. Mye takket være disse folkene, og en god del andre som da er med på å gjøre at dette her kommer frem, ikke minst i sosiale medier, på Twitter og så videre. Så skal jeg ta litt pengestorie her. Altså, dette blir jo bare med en harelab, men det er vel også viktig å si at i tillegg til at MMT er en vektlegger, altså hvordan økonomien faktisk fungerer, og sier at dette ikke er noe man kan være uenig eller enig om, dette er bare sånn som det er, så er det vel riktig å si at diskusjonen om penger er byttemiddel eller en sak som staten bestemmer, er det en god del mer diskusjon om. Men disse tre bøkene eller forfatterne som er nevnt her er ganske så sentrale i utviklingen av MMT. Og det er vel riktig å si at Warren Mosler på en måte oppfant MMT, men det er vel også riktig å si at han var nok ikke alene om det, og Randall Ray i særdeleshet har vært sentral i å trekke linjene bakover til spesielt disse tre her da. Det ene er Knapps State Theory of Money fra omtrent 1905 eller der omkring, som tok da et oppgjør med, altså, hva skal man si, altså teoretikere som baserte seg på metall, altså metallistiske teorier for penger. Og det er fortsatt en interessant og god bok, litt tung å lese, men det er liksom et av utgangspunktene. Det andre er da en kar som heter Mitchell Innes, som særlig Randy har vært med på å trekke frem, What is Money, oppsiktsvekkende interessante og gode artikler fra tidlig 1900 om samme tema. Og så har du Keynes, som da går jo igjen i alle disse sammenhengene. Treatise on Money, bind 1 særlig, hvor han da skriver mye om opphavet til penger, og hvor han da i en sammenheng har uttalt at han gikk inn i en periode av Babylonian madness, da han da forsøkte å forstå hva penger var. Og det begrepet er det andre som har tatt opp siden i artikler og sånn. En kar som heter Jeffrey Ingham har skrevet mye bra, og det går jo litt over i sosiologi og også antropologi. Men det er mange som da trekker linjene også helt tilbake til babylonske tiden, for et sentralt poeng her, det er jo da begynte man med byttemidler, altså med sånne skjell og ting og tang som teoriene våre normalt vil ha oss til å tro, eller var det slik at det var staten, og i Babylon var det jo da en sterk stat som da men ga folk forråder og ting og tang som de da ble satt i gjeld. Og så var det staten som da definerte money of account, og det var staten som da førte ledgers med oversikt over gjeld som alle måtte betale tilbake etter en eller annen stund. Og dette sitatet til venstre her, det er fra Keynes som da i denne boken da skriver noe om dette.
Og det litt morsomme jo, at hvor i all verden kommer dette her begrepet modern monetary theory? Fordi, altså, jeg har jo kolleger innenfor mainstream som sier at det der jo litt absurd, fordi altså, modern, altså, når du trekker frem disse teoretikerne fra tidlig 1900-tallet, hva det som modern med det? Men svaret på dette følgende. Hvis dere ser nede i teksten, så jeg streket under i sitatet fra Keynes. For han skriver, han gir først en beskrivelse av hvordan dette har vært i alle tider, altså det vi nettopp sa med gjeld og money of account, og at det som kommer først, ikke medium of exchange, som ofte det vanlige innenfor teoriene våre. Og så skriver han, this right is claimed by all modern states and has been so claimed for some 4,000 years at least. Og dette tror jeg det da Randall Ray, som da i en morsom setting da sier at slik har det alltid vært, så derfor det de står for modern monetary theory, den har vært i 4000 år. Så den er jo ikke særlig modern, men jeg tror det en autoritativ beskrivelse av hvordan begrepet har oppstått. Så skal jeg si litt kort om forbindelsen mellom post-keynesiansk teori og MMT. Noen MMT-er vil hevde at det er to distinkte forskjellige saker. Mange vil nok mene at det er veldig mye overlapp, og at i tid så kom nok MMT etter post-keynesiansk. Også mange av de som vi så bilder tidligere sprang ut av det post-keynesianske miljøet i USA, spesielt der da. Jeg har bare trukket frem da en bok av Jan Kegel, som da visst nok er den første boken som da bruker begrepet post-Keynesian economics. Men de to andre her er da Minsky og Baller-Lerner, som da på hvert sitt felt, kan du si, har tilført MMT viktige innsikter. Minskys sitat her er bare for å illustrere dette med at han, som man sier, det er tvilsomt om en makroøkonomisk teori som hevder at penger og finans er nøytrale kan være til særlig nytte når vi skal utforme en fornuftig økonomisk politikk. Minsky var for øvrig også veldig godt kjent med hvordan bank og finans fungerte. Han hadde tette kontakter på Wall Street og var selv i styret for en bank. Så det er for så vidt en likhet mellom ham og Warren Mosler. Baller-Lerner var en tidligere teoretiker rett under krigen. Men det er også verdt å kikke litt opp på functional finance. For faktisk, altså noe som ikke minst Bill Mitchell fra Australia er veldig tydelig på når han blir spurt om hva som er skille mellom MMT og vanlig teori, om du vil, mainstream teori, så er det noe med at man som Baller-Lerner sier at sant, penge- og finanspolitikken er til for å tjene et mål, og ikke bare sånn snevert mål som prisstabilitet, men det å sysselsette ledige ressurser, det å fremme velferden. Og, sånn, og det er ikke noe mer hokus pokus i dette enn at det var slik de fleste land og regjeringer opererte etter krigen, etter 2. verdenskrig. Og når jeg har da forklart dette til kollegaer, altså vi gikk på Blindern på 70-tallet og hadde Leif Johansen som foreleser, og mye av dette er jo, som en sa, dette er jo sånn som økonomisk politikk skal drive, sant? Men functional finance sier jo at du skal underordne politikkinstrumentene, det målet du setter deg, og at de må jobbe sammen, altså både penge- og finanspolitikk. Men dette da, bare for å illustrere at det er en sammenheng mellom post-keynesianerne og MMT, så det er ikke helt distinkt. Ja, dette er for så vidt også bare et sitat til, jeg tror vi hopper over det, men det, jo, altså kanskje bare si en sak som jeg har glemt å si, og det er jo i forhold til Keynes, ja, det kommer vi kanskje tilbake til, jeg tror vi tar bare går litt raskt forbi den. Hvis noen vil se på dette, så kan de ta det litt etterpå. Lerner var også veldig tydelig på dette med at money is a creature of the state, og at
at penger sånn sett er underordnet en overordnet målsetting i forhold til hva som er den overordnede målsettingen som han mente var full employment da. Og så er det da også det han hadde som first and second principle. Altså, og det er litt grann sånn, altså, skatter skal bare økes hvis det er far for inflasjon. Altså, du trenger ikke skatt. Vi kommer litt tilbake til dette senere, sant? Men det er litt sånn counterintuitivt i forhold til den vanlige oppfatningen av at staten må skaffe seg pengene for å fungere enten ved å skattlegge eller ved å låne. Og det første som Lerner sier, det er at du har ikke bruk for skatter annet enn hvis du må regulere etterspørselen i privat sektor slik at den passer til the resource envelope, om du vil. Og det andre er i forhold til statens altså hvis staten skal låne, så er det bare ønskelig hvis du ønsker å endre porteføljesammensetningen til publikum. Altså hvis du synes de har for mye penger, så kan du selge dem noe obligasjoner, men det er ikke noe du trenger i forkant for å finansiere statens virksomhet. Dette her er da noe som det finnes for øvrig, jeg kommer tilbake til referansen, men det finnes en flott publikasjon, Real World Economics, som har en helt hefte med diskusjon om MMT. Randall Ray har en artikkel der som hvor han da går gjennom noe av dette her. Så hvis vi bare tar det kort, altså for dette går litt med, sant, hva er MMT igjen, og hva er det, altså for det han drøfter der er, hva er det ikke, men han sier det er så mange rare påstander om dette med hyperinflasjon og Zimbabwe, at han blir litt lei av det, så han forsøker å si hva er det positivt, og da setter han opp på denne måten. Og det til venstre her er for det første liksom basic storyen om at penger er statspenger. Og da starter han med å si at staten velger en money over count for pengeenheten. Altså det er noe man sier at sånn skal det være. Kronen er vår pengeenhet, eller vår regneenhet. Og deretter så er det dette med at staten impose obligations, altså du pålegger noen en skatt. Og så trenger de jo da plutselig den pengeenheten din for å betale skatten. Så da får du da at government accepts that currency as payment for its obligations. Og så er det ganske viktig da å si at staten da samtidig ikke utsteder obligasjoner i annen valuta enn det som den kan motta selv. Og det er viktig å kanskje skyte inn her at det er mange som sier at MMT er bare aktuelt for liksom USA. Omvendt så er det viktig å si at MMT er definitivt ikke gyldig for EU-land, eller euroland, som har gitt fra seg sin egen valuta, sånn at en forutsetning for MMT-teorien skal virke, om du vil, det er at man har det de kaller en sovereign currency issuer, eller currency nation. Og hvis du har disse forutsetningene her til venstre, så jeg følger det da ifølge Ray, at staten da altså ikke har en budget constraint, at du ikke kan run out of money, du kan alltid møte dine forpliktelser ved å betale i din egen valuta, og du kan bestemme hva renten skal være på den valutaen. Altså, og de kommer tilbake til dette i forhold til at staten er monopolutsteder av penger, i hvert fall reserve currency, altså penger som bankene har tilgang til. Når det gjelder andre bankpenger, så er jo det da en litt lengre historie som Benjamino var inne på sist. Men dette er ganske sentralt, så hvis jeg vil gå tilbake til noe, så burde jeg gå tilbake til den sliden, for den er liksom et av liksom grunnstenene i akkurat dette. Denne her har jeg laget en tidligere presentasjon, men
Det er litt sånn retorisk. NMT stiller spørsmål ved sentrale teser i økonomifaget, og dette er jo altså, mye som vi er kjent med fra offentlig debatt og sånn, og påstanden er som følger da. Staten må balansere sine budsjetter, som alle oss andre, det er jo husholdningsanalogien. Staten må finansiere sine utgifter ved skatteopptak eller låneopptak. Overskudd på statsbudsjettet gir rom for private investeringer. Store underskudd på statsbudsjettet i dag vil være en belastning for kommende generasjoner, jamfør oljefondet hele den diskusjonen. Og vi sikrer velferdsstaten over generasjoner ved å føre en ansvarlig budsjettpolitikk i dag, helst med solid overskudd. Sånn? Og sier, alle disse påstandene er ifølge MMT gale. Jeg vil gå for langt å gå inn på alt, men jeg skal bare vise noen sitater her som også MMT-erne har trukket frem. Og det er jo da bare enkelte som da har sagt eller bekreftet noe av dette her. En er et sitat fra Ellen Greenspan i en høring i kongressen, og han sier at the United States can pay any debt it has because we can always print money to do that. So there is zero probability of default. En annen som skriver det samme der, og så er det da en som da er litt mer inne i pengemarkedet, som går litt inn på dette her med at når US governments bruker penger, så får du da tilført pengemengde. Og når de da selger obligasjoner, så drains reserves. Og at dette her er da en del av pengepolitikken. Altså jeg skal ikke gå så mye inn på det, men det er nok en viktig bit av det som er viktig for å forstå noe av diskusjonen omkring helikopterpenger og hvilke liksom virkemidler man skal bruke i dag, men anyway, dette var bare for å si at det er mye rundt dette som går på tvers av det man intuitivt skjønner eller forstår eller er blitt fortalt, og særlig i forhold til den diskusjonen om hva vi lærer på Blindern eller andre steder innenfor mainstream, så er jo mange av disse påstandene sånn, som vi møter til daglig. Vi må spare for å ha til en rainy day, men som jeg tror det var Rune Skarsten som holdt en god forelesning om keynesiansk økonomi på WeThink på Blindern fremhevet, så er jo det å sette ting litt på hodet, vil mange post-keynesianer og MMT-ere si. Jeg kan ikke unngå å ta med en favoritt som jeg da har tidligere skrevet om akademisk. Marian Eccles var sentralbanksjef under FDR under depresjonen i USA. Han ble innkalt som vitne i kongressen i 32, var den eneste av 130 prominente forretningsfolk og bankers som gikk imot den vanlige oppfatningen om at man måtte spare mer for å komme seg ut av krisen. Og dette her er da en del sitater, men han sier jo essensielt det samme. If a man owes himself, he cannot go bankrupt, and neither can a nation. Og han var for øvrig også på ballen her, og dette er sitatet hvor han skriver at sant, man var i en så alvorlig situasjon med veldig mye gjeld og mangel på effektiv etterspørsel, at man trengte sharp increases in purchasing power of ordinary people. Og dette er jo et apropos til den nåværende krisen, fordi at, altså det er vel riktig å si at den diskusjonen om MMT, den har vi hatt lenge, og den var aktuell før den nåværende pandemien. Men når jeg leser om en god del av MMT-litteraturen, så er det klart at den er om noe enda mer aktuell i dag. Kommer litt tilbake til det. Men som sagt, dette er en av mine helter som da var en helt eksepsjonell fremsynt kar på den tiden. Så litt over til dagens situasjon. Du var inne på det her at senatet har akkurat vedtatt en kjempestimuluspakke. Og heldigvis får man si, så er det jo vel slik nå at de i hvert fall forsøker å hjelpe mainstream og ikke bare Wall Street. Det var vel kritikken fra finanskrisen og redningspakken da, at det i for stor grad gikk til Wall Street. Og det er jo, som du også var inne på, kjempebeløp, og igjen aktualiserer det jo hvor pengene skal komme fra. Det er jo for øvrig interessant, bare som en apropos, at alle disse republikanerne som da tidligere snakket sånn om frykt for budsjettbalansen, de fikk seg jo først nesetyver av Trump da han innførte skattekutt for de rike.
Og da røker jo budsjettbalansen i første omgang. Nå ryker den jo enda mer, men på et bedre grunnlag da. Og dette er da velkjente Alexandria Ocasio-Cortez som da uttalte dette lenge før den nåværende krisen da. Men det var jo da mange av oss snakket om The New Green Deal og hun også. Og hvor da jeg selv og en del andre var opptatt av å få frem MMT som et svar på sånn, hvordan skal vi klare å få finansiert grønne tiltak. Og det vil jo komme tilbake. Altså, jeg skulle si mind my word, men det er jo ikke noe spådom å si at dette vil bli en veldig viktig diskusjon så snart ting roer seg litt ned ut på sensommeren en gang, kanskje. Og det hun skriver her, det er jo bare sant, hvordan skal man betale for alle disse grønne tiltakene som de anbefalte? The answer is in the same way as we paid for the bank bailout and the same way as we paid for World War II. Og dette er jo et poeng til MMT-ene, sant? At jeg mener, når du har behov for pengene, så finner man dem. Og det er ikke noe hokus pokus. Enten så må du da lånefinansiere dem, eller du får dem fra sentralbanken. Og dette er Stephanie Kelton, som da også da har vært i en råd, som jeg sa, rådgiver for Bernie Sanders og fremtredende i den offentlige debatten. Hun kommer for øvrig med en bok som heter The Deficit Myth. Jeg kan gå inn på Amazon og forhåndsbestille. Den har vært utsatt en del ganger, så uvisst av hvilken grunn, men den er i hvert fall rett rundt hjørnet. Og det hun skriver her, the federal government can spend money on public priorities without raising revenue, and it won't wreck the nation's economy to do so. Og dette er jo da igjen den samme diskusjonen. Sant? Hvis man går tilbake til ABC-en som Randy forsøkte å forklare, så er det det at sant, du trenger ikke å hente inn pengene før du kan bruke dem. Tvert imot så kan stille andre retoriske spørsmål. Hva skulle folk betalt skattene med hvis det ikke var noen penger der i forkant? Og det er en del morsomme historier også fra, altså fra kolonitiden, eller fra tidligere tider i USA, hvor dette her ble. Og så bare for å runde av litt med Norge og litt, trekke litt over til hjemlige saker her, så skriver jeg det to svært ulike måter å se på statlig finansiering. Altså det sitatet til venstre, det vi nettopp hadde med Stephanie Kelton, og det andre til høyre, noe vi er kjent med i det vide og det brede, fra ulike meldinger opp gjennom årene, både på handlingsregel og pensjonsreformer. Det er, et langsiktig innstrammingsbehov i offentlige finanser. Det må legges opp til en betydelig fondsutbygging i årene fremover. Og hvis noen fulgte med nå på Dagsnytt 18 forleden, så var Hilde Bjørland ute og sa at nå er det slutt på at Norge er et annerledes land. Nå må vi forberede oss på å stramme inn budsjettene etter denne krisen. Og det var det jo noe som da Jørgen Randers jeg forsøkte å pirke litt borti her. Og jeg oppdaget også at det var et oppslag i ABC-nyheter på nettet, hvor vi da ble omtalt som følge av trykk heller penger enn å tappe oljefondet til koronakrisetiltak, anbefaler Jørgen Randers og Torvald Gommo i et oppsiktsvekkende utspill. Så det var litt gøy da, men Haji Tajik ble da forelagt dette her forslaget og mente at det var ikke tid for å eksperimentere med økonomiske politikken i disse dager. Men du kan si at det var vel to ting vi var opptatt av å få frem. Jeg bare forsøkte å sammenfatte det her veldig kort. Du har vel sendt rundt den kronikken, tror jeg, Benedikt, så de som vil kan lese den, eller kronikk, det var et innlegg da, og en oppfølgende artikkel på mandagen. Men det vi skriver er at staten trenger ikke å veksle om valuta fra oljefondet for å finansiere helt nødvendige tiltak, krisetiltak nå. Og bare for å klargjøre, oljefondet er en kronekonto i Norges Bank. SPU, Statens pensjonsfond utland, er en kronekonto.
som står i Norges Bank, akkurat som staten har sin konsernkonto i Norges Bank. Oljefondet, som man ofte tenker på det i utenlandsk valuta, det er motstykket til SPU, som da Norges Bank NBIM forvalter i utlandet. Og det er litt sånn viktig å ha klart for seg, fordi altså, du kan ikke bruke penger fra oljefondet, altså omtalt som valutainntekter i Norge. Sånn, det må enten veksles om og settes inn i SPU eller brukes fra SPU. SPU er en kronekonto, akkurat som andre kronekonto i Norge. Så det vi skriver da videre er at pengene står der i Norges Bank, altså de er bare tastetrykk unna. Staten kan velge å debitere sin konto, og at det er egentlig både, altså det, handlingsregelen begrenser jo kronebruken fra SPU i normale tider, altså 3%-regelen nå, 4 tidligere. Men i tillegg så er det da i Norge og i veldig mange andre land slik at det er forbud mot å låne i, for staten å låne i sentralbanken. Men som vi skriver, det er jo en regel som er til for å endres, og det kan godt være at i disse tider så vil det være lure å trekke på kontoen i sentralbanken enn å selge aksjer på billigsalg, som Jørgen Randers har formulert det da. Eller selge høns i regnvær. Så i krisetider bør vi kunne hente pengene direkte fra Norges Bank, har vi sagt da. Men bare for å legge til, altså en viktig del av den argumentasjonen vår er jo på en måte å få gjennomslag for den grunnleggende erkjennelsen at statens utgifter i Norge ikke er avhengig av valuta i utlandet. Altså det er en slags form for gjeninnføring av, ja jeg kommer til det her da, gullstandard. Altså det er vel viktig å kanskje legge til, og det tror jeg det kommer til også til å bli en diskusjon om, at handlingsregelen er nok kanskje moden for revisjon. Dette er bare en økonom fra NHH som uttalte dette en god stund før krisen. Men mange har påpekt det åpenbare at det er noe pussig med at valutakursen skal ha så stor innvirkning på hvor mye man skal bruke oljepenger i Norge. Altså valutakursen har jo falt som en stein siste år eller så, og det har jo gitt oss mye mer handlingsrom etter handlingsregelen. Men det er jo ikke gitt at det er så innmari fornuftig, så selv progressive økonomer bør nok kunne være enige om at det kanskje bør ses på nytt. Og så er det andre forholdet som en del har pekt på, blant annet Espen Henriksen ved BI, at hvis du skulle følge handlingsregelen slavisk, så ville jo et børsfall på oljefondet i utlandet føre til at du måtte kutte offentlige utgifter i Norge, og det er jo helt absurd. Nå er jo handlingsregelen en fleksibel regel, så det vil jo ikke bli gjort. Men det sier litt om at regelen ikke er helt konsistent, eller ikke helt fornuftig kanskje. Men så er det dette her med å kreve veksling av valuta for hver krone overført fra SPU. Altså du kan si at når staten bruker penger, så tilfører den valuta, nei, tilfører den kroner. Og når Norges Bank kjøper kroner, så trekker den de kronene tilbake via valutasalg. Så det er en del av likviditetspolitikken. Det går det for langt, og er det for mye å gå inn på her. Men min påstand er at vi har i realiteten innført en ny gullstandard. Altså det vil si at for hver krone som du skal bruke fra SPU, så må du tilsvarende ha noe utenlandsk valuta. Det er noe vi har pålagt oss selv, det trenger ikke være sånn. Skal vi se, jeg tror, skal vi se, vi nærmer oss slutten, Bendik, for vi er vel litt over. Men dette her kan jeg bare se på. Det er så interessant å høre deg prate. Ja, men altså, dette går litt inn på dette med hva slags type politikk bør man drive, og hvordan bør den utformes, og balansen mellom penger og finanspolitikken. Altså som jeg sa tidligere, MMT mener nok helt spesielt at pengepolitikken bør være i baksetet, og finanspolitikken bør som i tidligere tider, altså ikke så gamle tider heller, altså være den som regulerer aktiviteten og sysselsettingen. Så da har du da, altså hvordan får du penger inn i økonomien, sant? Hvis det første er ren fiscal policy, altså hvor da når staten bruker penger, så blir de satt i omløp, med mindre du steriliserer dem via salg av obligasjoner eller
eller andre open market operations. Og så har du da quantitative easing i den opprinnelige formen, at at staten kjøper, eller sentralbanken kjøper statsobligasjoner fra bankene. Da tilfører den veldig mye primærreserver, men ikke penger i M2-forstand. Og det er jo det som var kritikken mot opprinnelig QE, at det avleiret seg bare som en haug med ekstra reserver i bankenes innestående på konto i Norge, sentralbanken, men det førte jo ikke til noe særlig økt långivning. Og så har du en variant hvor QE2, altså hvis sentralbanken da kjøper statsobligasjoner fra, eller verdipapirer fra ikke-banker, altså fra den videre finansielle sektor, da får du plutselig en avlæring av de pengemengden som kan gi opphav til mer aktivitet. Altså forsikringsselskaper må jo holde pengene sine i en bank som igjen holder den i Norges Bank. Og så er det siste da, tema som er egentlig tema for et eget foredrag, det er dette med helikopterpenger. Sånn at hvor da sentralbanken i stedet for å bare gi masse penger til banker som fører til reserver, kan gi pengene til folk flest, enten i form av at du deler ut sedler eller at du krediterer folks sparekonto enten i banker eller i sentralbanker. Så det er jo en egen diskusjon om sånne digitale sentralbankpenger og hvorvidt folk flest skal ha konto i sentralbanken eller ikke. Ja, og dette var da bare denne boken til Francis Coppola, jeg tok den med, ja. Den er faktisk ganske interessant, anbefales. Og så er det da en innvending som jeg tror vi kan gå kjapt over nå, men for de mer spesielt interesserte så er det vel kanskje bare viktig å legge til at i det tilfellet at sentralbanken betaler bankene renter på innestående, så er noen av disse helikoptertiltakene kanskje ikke så vidundermedisin som man vil ha det til, fordi hvis du da pøser ut med helikopterpenger, så blir det mer innestående reserver i sentralbanken som da Norges Bank da må betale renter på til bankene. Så litt av spinningen går opp i vinningen. Det er en litt mer omstendelig diskusjon for de mer interesserte, men den er ganske viktig. Ja, og så var det helt til slutt da litt om, altså du annonserte dette som ny pengepolitikk, og det er vel kanskje å ta litt rødt i, men det er vel riktig å si at både jeg og andre har da jobbet litt med sant, hvordan både man kan få en grønnere pengepolitikk, og hva som kan komme til å skje etter at denne her covid-krisen er ferdig. Og dette med at man da i hvert fall kan, altså det kan at man kan tenke seg en del måter hvor du kan få i gang grønne investeringer utenom statsbudsjettet, ved at man kan legge ut grønne obligasjoner som da enten bankene kjøper eller Norges Bank kjøper. Og faktisk så var det åpning i handlingsregelen for noe av dette før endringene ble innført i 1996. Så det er igjen noe som man kanskje bør plukke opp igjen. Og så er det jo det vi har snakket om mye, og en av grunnene til at WeThink er viktig og er på banen, sant? Det er at vi trenger en ny giv i økonomifaget. Mazzucato er jo en favoritt av mange av oss, og hun har nå vært frem på igjen og skriver at sant, det er ikke tvil om, eller krisen viser jo nå at du trenger en sterk stat, du trenger, jeg skulle ikke si Medicare, men altså et universelt helsevesen, men det ser vi jo bare hvordan det går i USA, men det er helt åpenbart at det er behov for massive offentlige tiltak, og forhåpentligvis kommer dette da nå i ulike pakker etter hvert, men det som er nevnt på siden er jo bare en del stikkord for det som kunne være viktig. Altså både en mer proaktiv næringspolitikk, en mer Asia-aktig stimulering av eksport og konkurranse, og at det kanskje også, tror jeg, vil bli aktuelt med mer styring av krediten, fordi at sant, vi kan ikke leve av hyttebygging til evig tid heller. Her er det heftet som jeg viste med henvisning, påskelektyre, 200 sider. Anbefales på det sterkeste. Og her er litt referanser.
Og da tror jeg bare takker for meg.